Vi designer, utvikler og selger små energiløsninger basert på sol, hvor vi leverer lys, lys og lading og små hussystemer. Kundene våre er stort sett i Midtøsten og Afrika sør for Sahara. Gjennom det Explorer så blir vi eksponert og vi får i forhold til internasjonale kunder, og alle våre kunder er mer eller mindre internasjonale. Og Norge har en utrolig god posisjon i forhold til både kvalitet og tillit, og det vil Explorer hjelpe oss med. Vår ambisjon er at vi ønsker å gi de som lever utenfor normal strømforsyning, bedre liv. Soil Steam International er et selskap som har utviklet en maskin som ved hjelp av damp renser jord for sopp, ugress, ugressfrø og nematoder, og dermed gir oss mer mat på en bærekraftig måte. Bønder har brukt damp for å rense jord i over 100 år, så det er mange som vet at damp fungerer. Men det vi har gjort er at vi har klart å lage en maskin som damper jord ute på friland i en fortløpende prosess, og det er det ingen andre i verden som gjør. Med en gang jeg så The Explorer, så tenkte jeg at det her er et veldig positivt tiltak. Jeg tror vi trenger en felles plattform for å vise frem de mange gode prosjektene som norske små og mellomstore bedrifter gjennomfører utad av Norge. Og da tror jeg det blir samlet. Maskinen vår sørger for at bonden får mer mat med mindre bruk av plantevernmidler, og maten kan lagres lenger. Dermed så berører maskinen vår direkte 6 av FNs 17 bærekraftmål. Og det i seg selv sier at om vi lykkes, så blir verden en bedre plass å leve. Elwatch er et teknologiselskap i Rindal som har spesialisert seg på energieffektiv elektronikk. Neuron Sensors er et system som gir umiddelbar oversikt og innsikt over komplekse produksjonsprosesser, over fartøy og over bygg. Det fungerer på den måten at små sensorer som har en batterilevetid på 15 år plasseres ut der du trenger å måle temperatur, trykk, lys, luftfuktighet eller hvorvidt døra er åpen eller igjen. Med god oversikt over produksjon så får du anledning til å effektivisere driften og på den måten redusere forbruket av energi og råstoff. Vi er verdensledende på det vi gjør her i Rindal, og vi ser jo ingen grunn til å begrense oss til å kun selge det her i Norden. Og ved å ligge i The Explorer så håper vi at mange av de gode kundene vi foreløpig ikke har møtt, vil finne fram til oss.